Hei Snutub, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og det er ekstremt tydelig å se deg. I dag så skal jeg spille The Herobrine. Og for dem som ikke vet hva The Herobrine er, så er vi en gjeng med overlevende. Oi, her ser det som The Herobrine dør med en gang. Wow, vi er en gjeng med overlevende som skal fange opp tre sånne krystaller, eller shards som det heter. Og vi skal føre dem tilbake til alteret som er en skjermetable her i midten. Så det spånende skjer da, de heller på dør med en gang, det er Herobrine, ok. Yes, oh, bombe. Så, oi. Oh, ok. Nei, ikke dø. Nei, hva jeg gjør? Hva er det jeg gjør? Ok, vi ses i et nytt game. Ok, da har vi hoppet inn i et nytt game, og vi får håpe at det går litt bedre neste gangen her, for at vi kan ikke falle ut av mappet her i hvert fall. Så nå er vi egentlig bare vent på at sharden spawner. Så, skal vi se her da. Ok. Yes, det mappet her tror jeg... Nei! Det mappet her tror jeg faktisk er alle har spilt før, så det her kan bli litt spennende. Nei, nå tror jeg vi dør. Nei, vær så snill. Vær så snill, kan ikke dø nå, vi vil ikke dø heller. Ok, vi får bare spring. Nei, han er bak meg. Kom igjen, spring. Jeg vil ikke dø, hvertfall ikke, nei. Vær så snill, ha deg vekk, Herobrine. Nei. Er han bak meg nå? Vær så snill, sier han ikke er det. Vi må bare springe. For han tar meg jo helt til han, Herobrine. Ok, jeg føler at jeg kommer til å springe rundt hele mappen her nå. Men vi får bare gjøre det så lenge vi ikke dør. Så der er det han faktisk med Sharden nå. Jeg ser ikke med noe tegn på Herobrine nå. Men jeg tror faktisk vi kommer til å slappe oss unna av henne. Det er bra, for å slippe å ikke bli tatt av henne. Ok. Greit, så hvor var det egentlig han der skulle han? Jeg tror han gikk i en liten annen plass her. Den broa der var ganske kul. Den var litt elsk. Det er god kok. Hvor har jeg det fra han? God kok, hva er søsken min, tror jeg? Dem sa god kok eller det før. Nei, hvor var jeg god kok fra han da? Ja, anyways, det er ikke så veldig nye. Ok, men han er en lolbot, han har hatt sharden veldig lenge, ja. Nå tror jeg faktisk han skal få lov til å ta tilbake til sharden, til alteret. Og vet du, det her regnet irriterte meg veldig mye. Uff. Ok, jeg tror kanskje vi må skrive til henne. Lolbot, get to the alter. Jeg vet ikke om det heter alter, jeg. Alter. What? The shard has been destroyed. Ok. Greit, vi er ikke så veldig mange igjen. Faktisk. Men nå begynte jeg å lure på sharden her igjen nå. Siden vi ser på kompasset her at den er borte her, tror jeg. Eller bare vise den til alteret. Tror det han viser bare til alteret. Ja. Ok, vet du, da når, jeg vet ikke hva som skjer når sharden blir ødelagt, det vet ikke jeg. Men det spawner en ny enda, så det er jo bra. Så vi er ikke så veldig mange igjen, oi, skjer der da, skjer der. Så det kan bli veldig spennende her nå, faktisk. Og, what? Er det inn her, tror jeg? Nei. The shard has been dropped. Ok. Der er en. Da må vi bare skynde oss. Spring inn her. Så må vi stretch our bow, where? Og der ble den capturet. Herlig. Da har vi to stykker igjen. Skal vi se her nå. Vet du, jeg likte ikke regnet med å få skru av lyden på det. Åh, jeg skal bare skru av dere regnet, det...
Ok, vi plukket opp en ny shard. Det er strålende. Skal jeg masse plukke den opp? Det var crazy. Og her er faktisk Zero-Buy nå. Vi må faktisk hjelpe en litt, Anja. Nei, vi må ikke dø. Hjelp! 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 Nei, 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 nei. Nei, spring, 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 spring. Nå tror jeg faktisk vi dør også. Nei! Kom igjen! Vær så snill, vi kan ikke dø nå. Kom igjen! Nei! Vær så snill! Vær så snill! Vær så snill! Vær så snill! Nå kan vi se, Brian. Nå kan vi se han. Hvor er han? Hvor er Herobrine han? Hvor er den sleipingen? Vi skal ta han. Der er han. Hjelp! Der er han. Der er han. Ah, han er bak huset. Hjelp! Nå kommer han! Nå kommer han! Han kommer! Han kommer! Han er ordentlig god også! Nei! Nei, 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 nei! Nei, spring, spring, spring! Han er etter oss! Nå står han! Kom igjen! Han er vores! Han skal vi ta! Kom igjen! Skyt den! Jeg ser den nå, jeg snikker nå! Kom igjen! Nei! Nei, hjelp meg! Hjelp meg! Hjelp meg! Hjelp meg! Kom igjen! Folkens, hvor er dere igjen? Hjelp meg! Hjelp meg! Vi er to stykker igjen! Og Herobrine er kjempegod! Vi må klare å ta han! På et eller annet vis, men hvordan vi skal klare det vet ikke jeg! Ta en dragon! Dark dragon, kom igjen, ta han! To mot en, kom igjen! Ja, vi tar han! Kom igjen! Sleping altså, hæ? Ta han, Dark dragon! Kom igjen! Nei! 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 Hvordan klarte vi å dø? Åh, nei! Hvordan går det annet? Han der var jo kjempegod. Åh, det var nesten det. Uansett, jeg må bare si tusen hjertelig takk for du så på episoden her av Survival Games. Nei, det er Herobrine. Du får kommentere i kommentarfeltet hva du har gjort i helga. Det var kjempegodt du kunne ha gjort. Så får du trykke på tommel opp under videoen, og så får du klikke på abonner hvis du har lyst til det. Det har vært kjempegodt det også. Og så snakkes vi i morgen med Teams. Det skjedde du veldig hardt det. Ok, folkens, greit, da skal vi se. Ha det bra!